Petter og Hallgeir er pengeprinser i hvert sitt univers. Hallgeir har en sparsommelig og stabil økonomisk strategi. Altså, du er nødt til å spare penger, du er nødt til å sette opp et budsjett. Mens Petter har en helt annen. Alle skal få! Woo! For å vise at du ikke trenger å betale mer enn du må, gir OneCall Hallgeir og Petter en oppgave i hver episode. Løser de oppgaver, gir OneCall 2000 kroner til en veldedig organisasjon. Klarer de over 80% av alle oppgavene, dobler OneCall totalbeløpet. Ja, oppgaven i dag, Petter, er at du skal style en av Norges mest kjente vestkantgutter fra topp til tå for 479 kroner. Style meg selv med andre ord? Nei, det er ikke deg denne gangen. Okay. Men i tillegg så må det bildet av han lastes opp på Instagram og få minst 500 likes. Men har du noen tips for at det er umulig å klare å style en fyr for så lite penger? Først av alt så tror jeg du skal se litt på nettet og se hva som selges brukt. Gå på Grønløkka, gå på Grønland, frisør. Ikke kjede for så, ja. Litt sånn i bakgata. Det er farlig, da. Det er det vi liker, deg. Hvis vi klarer denne oppgaven, her, så får vi 2000 kroner som vi kan gi til et veldedig formål. Og hva er det du har lyst til å hjelpe til? Kreftforeningen. Hva med deg? JURK, juridisk rådgivning for kvinner. Det er jo dårlig deal for meg, da, hvis jeg går litt over streken på noen damer og de skal dra meg inn i rettsapparatet. Ja, men det er nettopp derfor de trenger penger, for å liksom passe på folk som deg. Du kan bare gi en tusenlapp til hver, da. Ja. Men lykke til! 479 kroner, ny fra topp til tå. Her tror jeg at du må gå på bruktbutikker eller på finn.no og tråle de butikkene du kan på Grønløkka og Grønland for å klare innenfor det budsjettet. Halla, Petter. Thomas Hille. Hyggelig. Ok, kluet er at jeg skal style deg fra topp til tå for den nette sum av, se, krøllete penger da, 479 kroner. For å få et 100% godkjent oppdrag, så må jeg også ta et bilde av deg ferdig stylet, så du må få minst 500 likes på. Er det bare å ønske hverandre lykke til, da? Jeg har hørt om konseptet Fretex, men jeg har aldri vært i en butikk, så jeg var jo veldig skeptisk. Og det som er klu, du må få damer på outfitten. Du vet hva, vi går selvfølgelig for damebukser. De er jo slimme. Mindre stoff, mindre penger. Thomas har kropp som en jente før hun har kommet i puberteten. Derfor kom jeg på at du, vet du hva, vi stikker bare i dameavdelingen. Og da fant vi noe som satt smashing. Dette kan du da. Dette kan jeg, vet du. Gjort det før du, damebukser og... Tror du ikke jeg har dratt av mange damer i klærne, eller? Du må jo bare gjøre det beste ut av situasjonen. Nei, det funker det, nei. Vi gikk for denne kjorten. Jeg synes dette satt veldig bra. Denne kjorten her koster da 149. Samme som buksen. Men det som er greia er at hvis vi klarer å style han for totalt 479 kroner, så får vi gitt penger til veldedighet. Og det vet vi at det ligger Fretex hjerte veldig nærme. Den kjorten har hengt ute såpass lenge i butikk. Den kan jeg sette ned. 40 kroner. 40 kroner ned? Mm-hmm. Nei, til 40. Til 40 kroner? Ja. Vi fikk bukse og kjorte for 198 kroner. Derfor hadde vi 290 kroner igjen, og det er lite. Ja, nå er det flaks, Petter. Du fikk altså en god rabatt fordi du har kroner i kjorta som hadde vært lenge i butikken. Det er ikke ofte det gjør vondt å gi fra meg en tonne. Nei! Da var klærne i boks. Nå mangler skoene. Og på grunn av dere er det mange bruktbutikker som selger sko. Og finner du ikke rette sko i den ene, så går det med den andre. Ja, men hva med de her, da? Er det så nøye, liksom? Ja, men hva med de? Ja, men helt seriøst. De gjør dette. Enig. Hallo, fagrømme. Eller har du disse her? Har du det? Nummer to av den. Fagrømme ble litt satt ut nå. Ja, jeg har nummer to av den. Når du skal gjøre en god handel, så er det aldri feil å spille deg på skjerm. Og der er du god, Petter. De koster 350. Ja, det er litt dyrt. Det har jeg ikke råd til. Hva er det laveste du kan gå? Jeg kan gå ned til 250. Si det er en så søt gutt. Takk. Veldig... Skal jeg la dere to være alene litt, eller? Så kanskje du får gratis sko pluss penger i hånden? Nei, nei, det får han ikke, men jeg må jo ha lov til å si at jeg synes han er en søt gutt. Vær så god, beklager at du er litt krøllete. Det går bra. Når det gjelder frisørpriser, så er det en enorm forskjell. Men jeg tror nok at det finnes en del billigere frisørbutikker på Grønløkka og på Grønland. Og ikke minst hvis du kan få en lærling til å klippe deg, da snakker vi om en helt annen pris. Hei du, jeg lurte på en ting. Jeg så et skilt utenfor der, at man kunne bli klippet for 40%. Ja. Jo, for det som er problemet er at vi har fått i oppgave å style han fra topp til tå. Vi har bare 40 kroner igjen. Hva? Kan du bare ta ett minutt og style han etter annet? Time to give in, time to share and time to love, to believe in, anything. Ja, perfekt.
For 40 kroner så gjorde jo gutten underverker. Jeg hadde aldri trodd det. Han fikk til og med litt sånn barbering i nakken og litt småklipping. Her er det både lommelo og 40 kroner. Du får telle over deg, så jeg er sikker på at dette lurer deg. Ja, her er det 40. Altså en generelt sparetips. Hvis du skal style en fyr for et gitt budsjett, så velg en skallet fyr, og så slipper du frisørregningen. Men du, dette fikk du savlet billig. Ja, en tjeneste kan du gjøre. Ja, hva det? Ta på rett og røret. Hele deg er ny for 479. Ja, der ser du. Det går an å skaffe seg en ny outfit for under 500 kroner, og likevel føle seg fin og komfortabel. Men vi må bare finne en location. Skal vi finne noen park eller... Ja, parken oppe her, er ikke det? Ja, skal vi prøve det? Nå gjenstår det bare å ta dette bildet av stylingen til Thomas, som han skal oppnå 500 likes på. Derfor tenker jeg at vi må finne noen sånn der hyggelig høstlocation. Vi er jo på Grünerløkka. Det er noe som heter Akerselven. Der nede er det sikkert noen fine location, så vi dro ned dit. Hvis du prøver den gode gamle tenkeren, eller, sånn, eller sitter sånn typ da. Der ja! Der ja! Skal jeg legge det ut? Ja. Vet du hva? Det sykeste er at jeg har en god magefølelse. For at vi kommer til å få bestått på hele oppdraget. Det er helt sjukt. To surre huer som oss, da. Tror du ikke det tok 5 minutter foran slampen å få 500 likes på det bildet, eller? Der er 500 likes. Tuller du nå? Nei, det er ikke fort, det. Easy. Herregud. Det er jo helt magisk. Er det ikke det? Det er helt magisk, Thomas. Sånn er det bare å dra på byen, da. Og se hvordan outfitet fungerer der. Det gjør vi, ass. Gjør det. Nydelig. Det som er fint med en del bruktbutikker er at de tar inn bare ræl. De tar inn kvalitetsvare. Så de varene som du kjøper, varer antagelig mye lenger enn i en annen type liksom, lavprisbutikk. Se på fare. Hei, du. Alex. Gratulerer. Jo, takk. Dette var glimrende. Det var hardt, men det gikk. Du, jeg likte så godt at det var så løsningsorientert også. At når du ikke fant noe behavdeling, så gikk det med dataavdelingen. Ja, smartere enn det ser ut som, vet du, heldigvis. Men flott, da har vi 1000 kroner hver.